Hulinga i storm var mye populær. Her er guttene og jentene på vei ned Snipetorp. Bente Eriksen og Sønstebø her forresten. Og det er sikkert flere som dere drar kjennelse på her i singletter og hvite underbukser nærmest. Ole Larsen, nå arrangementsjef oppe på Odd. Og så var det da avslutning oppe på Stormbanen på Brassberg idrettsplass med linjegymnastikk. God gammeldags linjegymnastikk. Vi likte sånt den gangen.